tilbake til det vi snakket om også. Jeg var for eksempel I Tyskland, og da var jeg og besøkte munker der da. Jeg husker ikke helt hva den orden het, men de levde da I rett og slett et kloster som var en vingård, og de dyrket noe av den beste vinen, pluss urter og medisiner. Ja. Altså så de lagde til medisiner da, naturmedisin. Og hva ditt forhold til vin? Ja, vin ser jeg på som, sånn som det står I Bibelen, Gud skapte vinen som gir mennesker glade. Det et guddommelig velsigning som skaper festen og glede og åpner opp mellom mennesker. Selvsagt ikke den overstadige rusen, den destruktiv. Alle gode ting kan misbrukes. Og det også bildet på den på gudsrike festen, et stort bryllup. Så vinen symboliserer glede, fest, sult og jubel. Rikdom. Og rikdom, overskudd og fred. Og vin nevnes jo veldig fest. Mange ganger også I Bibelen. Helt klart. Så det veldig viktig I et del. Det et symbol på glede, fest, alt som godt. Ja. Det det. Men sånn som jeg også som jeg alltid synes også veldig interessant jeg snakker med en del andre mennesker da som tar til seg liksom Kristus eller Jesus og tolkningen av dette her det jo at altså, det klareste budskapet som kanskje ligger i fortellingen om Jesus det når han et bryllup og det går tomt for vin så gjør han ikke vin til vann men han gjør tvert imot og det jo veldig symboliserende ja, mange hundre liter Og det var den beste vinen. Ja. Ikke sant? Og det den beste vinen noen gang har smakt. Så når Gud lager vin, det det toppskår altså. Nei, det festens symbol. Ja, ja. Men som med alle gode ting, og det ligger I klosterlivet, man må lære seg å ha selvkontroll på ting. Ja. Ja. Men det det jo med alt I livet, egentlig. Det med alt I livet. Det med mat også, det. Absolutt. Kjærlighet og sex. Ja, absolutt. Det gode må beherskes. Ja. Eller så tar det overhånd over det, og blir forvandlet til noe destruktivt. Sånn Da får jeg takke så meget, og da vil jeg bare avslutte med, kan ikke du bare fortelle hvor du kom fra? Jeg sunnmøring, som du sikkert hører, men jeg har bodd mange år I første utlandet for å bli dominikaner, og nå bor jeg I Oslo. Og bor her på Majorstuen i klosteret til dominikanerne? Ja, vårt gamle kloster lå I gamle byen, nå det bare ruiner igjen der, men I nyere tid så bor vi på Majorstuen. Tusen hjertelig takk! Ja, selv takk, God bless!